president. Jeg synes det var flott å høre statsråden peke på dette med status knyttet til ting som handler om barn. Det er nemlig slik at på veldig mange områder så er barn, man tar ikke barn så høytidelig. Det er ikke så farlig. Men i forlengelse av det så ble jeg nok litt tilsvarende skuffet over statsråden når hun på mitt spørsmål i replikkordskiftet ikke hadde en eneste refleksjon knyttet til personverndimensjonen av det vi snakker om når vi nå diskuterer denne kartleggingen. Hun snakket om mye annet som jeg skal komme tilbake til, men selve det at også barn faktisk er små mennesker som har de samme krav til personvern som vi andre, det hadde hun altså ingen tanker om. Og det synes jeg ikke lovet så veldig bra. Jeg mener faktisk at det er viktig at vi opp igjennom livet får mulighet til å begynne på blanke ark noen ganger. Jeg mener at det er et problem i skolen, også at det kan være tilløp til at man stigmatiseres opp gjennom skoleløpet. Man får et stempel som man sliter med. Og til en viss grad så er det vanskelig å komme rundt akkurat det. Men er det da virkelig nødvendig, å begynne før tida? Er det virkelig nødvendig at vi allerede i barnehagen, hvor vi vel har hatt hver våre modningsløp, liksom skal begynne å skrive på den store boka som skal følge oss videre? Så etterlyste statsråden hva Høyre mente om språkkartlegging. Og det skal hun nå få høre. Saken er at hvis statsråden hadde fulgt med i timen tidligere i denne perioden, så ville han ha sett at Høyre flere ganger har foreslått at vi har fremmet forslag om språkkartlegging i forbindelse med 4-årskontrollen, som er en del av den helsemessige oppfølging av barn som vårt samfunn har. Og det står vi fast ved. Men det er et poeng å holde det til tanken om helse, og ikke gjøre det til en del av tanken om utdanning. Og det er i det perspektivet regjeringspartiene og regjeringens forslag blir problematisk. Fordi det er jo en debatt, og det har vært en debatt i noen år, om i hvilken grad barnehagen er et forum for, med utgangspunkt i lek, eller om det er et sted hvor man skal begynne et utdanningsløp, så å si. Og jeg minner jo om da regjeringen hadde dårlige bevilgninger eller lave bevilgninger til forskning i forrige stortingsperiode, så pleide daværende finansminister Kristin Halvorsen å svare at nei, man hadde god samvittighet for dette på grunn av den store barnehagesatsingen, for det var starten på utdanningsløpet. Vel, jeg skal ikke trekke det for langt, men det er allikevel et perspektiv å ta med. Det man bekymres for, og som Høyre også bekymrer seg for, det er nemlig at man skal miste den grunnleggende forskjellen som vi har mellom barnehage og skole. Der skole skal ha læringsfokus og bruke de virkemidler som det tilsier, skal barnehagen ha fokus på lek og utviklingen av hele bredden av det som handler om utvikling av en personlighet. Altså der læring er nøkkelord i skolen, skal lek være nøkkelord i barnehagen. Så er det jo også det som man nå innfører, for det er jo allerede i dag en god utdannet barnehagepedagog vil jo følge med også på språk. Så jeg regner med at når man nå skal kartlegge dette, så handler det jo om å gradere den innsatsen i barnehagen, slik har jeg også forstått det. Det betyr jo også at det kreves ekstra kompetanse. Den manglende kompetansen vi har i dag av pedagogisk personell blir mer penibel. Og vi har helt åpenbart en ressursproblematikk i forhold til bemanning og utdanning, som jeg synes regjeringen har gått for enkelt forbi. Det andre svakheten ved dette er jo at de barna som trenger det mest, de går kanskje ikke i barnehage. De ville blitt fanget opp hvis vi hadde hatt en språkkontroll eller språkkartlegging i 4-årskontrollen. De vil ikke bli fanget opp av dette. Sånn sett så synes jeg også det er påfallende at regjeringen angriper spørsmål om språkutvikling fra den enden. For det betyr jo igjen at regjeringen setter system og systemtenkning foran det å egentlig å nå de som trenger det aller mest. Så Høyre stoler på førskolelærerne.
Vi tror at språkutvikling vil bli ivaretatt med kompetente lærere, helt uavhengig om man har en obligatorisk kartlegging eller ikke. Vår oppskrift er å ta tak i dette i forbindelse med 4-årskontrollen.